Er du bekymret for at barnet ditt bruker for mye tid foran skjerm? Da har du mest sannsynlig rett. For nå er det mye forskning som viser at skjermbruk har en negativ effekt på barns utvikling. Jeg heter Hanne Finstad og grunnla Forskerfabrikken for 22 år siden. Jeg har fått en 500 000 barn til å elske naturfag og matematikk. Jeg vet mye om hva som trengs for å få til en forandring. Hva dere må gjøre for at barna skal oppdage alt det spennende som finnes i den virkelige verden. I denne videoen skal jeg gi deg ett råd om hvor du kan starte for å få til en forandring. Her er sanser nøkkelordet, for det handler om sanseinntrykk. I barndom og ungdomstid gjennomgår hjernen mange utviklingstrinn, men gjennom en skjerm får den ikke like mange sanseinntrykk, og derfor utvikler den seg dårligere. Det kan forklare hvorfor mye skjermtid har en negativ effekt på sosiale ferdigheter, hukommelse, oppmerksomhetsevne og kontroll over følelser. Men barnet mitt lærer veldig mye av digitale ressurser, tenker du kanskje. Og da har du litt rett. For noen typer skjermtid kan absolutt forsvares. Barn som for eksempel ser på TV sammen med en voksen som kommenterer og forklarer, kan få økt språkutvikling. Og videospill som er designet for læring, kan ha en positiv effekt på motivasjon og for eksempel matematikkferdigheter. Det handler om å være aktiv i møte med innholdet i skjermen. Men allikevel bør også slik skjermtid begrenses, fordi det går utover fysisk aktivitet og sanseerfaringer. Det finnes grep for å få til endringer, og her er et råd om hvor du kan starte. Skru av alle påminnelser på mobilene når dere er sammen i familien. Vær heller til stede med hverandre. Klikk på lenken under, så får du flere råd fra meg om hvordan barna dine lett kan få sunnere skjermvaner. I neste video skal jeg gi deg noen flere råd om ansvarlig skjermbruk. Jeg skal også fortelle om en annen grunn til at skjermbruk bør reduseres blant barn og unge.